Harriet Backer. Hvert atom farge. Tenk deg at det eneste du vil å bli kunstner, men du nektes utdannelse fordi du kvinne. Hadde du uansett fulgt drømmen? I en tid der det var forventet at kvinner skulle vise seg til familielivet, valgte Harriet Backer likevel å bli kunstner. På 1800-tallet var det uvanlig at kvinner fra borgerskapet valgte en yrkeskarriere. Backer viste derfor stort mot og besluttsomhet ved å velge denne veien. Maleriet Avskjeden framstiller en ung kvinne som tar farvel med familien sin før hun begir seg ut på en reise. Kanskje Backer tenkte på sitt eget valg om å forlate hjemmet for å følge kunstnerdrømmen da hun malte dette. Maleriet formidler både spenningen ved det ukjente og sårheten i et farvel. Harriet Backer var 29 år da hun bestemte seg for å reise utenlands for å studere. Men kunstakademiene i Europa var forbeholdt menn. Derfor oppsøkte hun privatlærer. I München var hun elev hos den kjente norske maleren Eilif Petersen. Her lærte hun å male i en stil preget av mange detaljer og mørke farger. Som i Avskjeden. Senere flyttet hun til Paris, hvor hun ble inspirert av impresjonismen og endret malestilen sin. Dette kommer tydelig fram i et av hennes mest kjente verk, Blått interiør. Her viser Backer hvor dyktig hun til å framstille lysets virkning på fargene i rommet. Dagslyset fra vinduet reflekteres og definerer rommets farger og former. Blåfargen skaper en helhetsvirkning. Modellen kunstnerkollega og venninne Asta Nørregård, og bildet ble til i Paris hvor de begge bodde. Harriet Backer dro på flere lange reiser i Europa, til tross for at det var uvanlig for kvinner å ferdes alene uten følge av mannlige familiemedlemmer. Hun reiste sammen med søsteren sin, komponist og pianist Agathe Backer Grøndal, eller med venninnen Kitty Kielland, som også var kunstner. Sammen utfordret de normer og konvensjoner for hva kvinner kunne gjøre på egen hånd. Kitty Kielland og Harriet Backer var nære venninner. De bodde sammen og delte det meste, men som kunstnere hadde de ulike interessefelt. Mens Kielland helst malte landskap og natur, konsentrerte Backer seg om interiører. Hun malte ofte hjemme hos folk, uten å fokusere på menneskene, men rommet i seg selv. Her fikk farge, lys og tekstur fange stemningen og formidle en kontemplativ ro. Det var det vakre i det hverdagslige som opptok henne. I Aften interiør dette tydelig. Med lampen som eneste lyskilde i rommet, bruker hun skyggene og lyset til å skape en stemningsfull scene. I barnedåp i Tanum kirke kommer lyset utenfra. Nesten hele billedflaten mørk, utenom dåpsfølget som på vei inn i kirken, og ansiktet som vender seg mot dem. Kontrasten mellom lys og mørke gjør at blikket umiddelbart trekkes mot den åpne kirkedøren. Lyset knytter kirkerommet sammen med solen og naturen som omgir kirken. Backer søkte skjønnhet i kunsten, og i kirkerommene fant hun dette både i de fysiske omgivelsene og i de religiøse ritualene. Hun skrev til sin venn, forfatter Arne Garborg, at Tanum kirke var noe av det vakreste hun hadde sett.
barnedåp i Tanum kirke, altergang i Stange kirke, og interiør fra Uvdal stavkirke ble hennes største og mest ambisiøse verk. Mot slutten av karrieren utviklet Harriet Backer en stil der den maleriske prosessen ble mer synlig. Hun var inspirert av kunstnere som Claude Monet og Paul Cézanne. Både lyset i Monets impresjonistiske malerier og Cézannes måte å bygge opp komposisjoner gjennom fargefelt og tydelige penselstrøk satte preg på Backers malerier. En av de yngre kunstnerne i Backers samtid, Henrik Sørensen, kalte henne for Cézannes søster. I maleriet Soverom, interiør fra Einabu i Folldal fra 1920, ser vi hvordan Backer tar et skritt unna de realistiske detaljene og lar fargene skinne. Frihet og letthet preger både fargevalg og penselføring i maleriet. Harriet Backer fikk en sentral posisjon i norsk kunstliv og banet vei for kvinners mulighet til å velge kunsten som karrierevei. Selv var hun ikke aktivist, men hun bidro til kvinnesaken i kraft av sitt yrke. Visstnok skal hun ha sagt at hun tjente kvinnesaken best ved å konsentrere seg som en mann. Harriet Backer ble den første norske kvinnen som var med i en utstillingsjury, og var også det eneste kvinnelige medlemmet av Nasjonalgalleriets innkjøpskomité i sin tid. I 1891 etablerte hun en egen malerskole i Kristiania som ga kvinner mulighet til formell kunstutdanning. Som anerkjennelse for sitt kunstneriske virke ble hun tildelt kongens fortjenestemedalje i gull i 1908. I 1918 fikk hun en bestilling fra Nasjonalgalleriets direktør Jens Thies. Han ville gjerne ha et stilleben malt av henne til museets samling. Dette var et prestisjefullt oppdrag, og hun følte på et stort forventningspress. Ingen andre kvinner i hennes generasjon hadde fått en bestilling fra Nasjonalgalleriet. Dette måtte bli hennes beste stilleben. Hun omarbeidet motivet mange ganger. Elementer ble lagt til og fjernet. Da Harriet Backer døde i 1932, sto maleriet fremdeles uferdig i hennes atelier.